Velkommen til GeoGuessr Country Streak Challenge. Showet der jeg får med meg gøyere gjester, og vi sammen prøver å finne ut nøyaktig hvor i verden vi er. Jo flere land vi heter riktig, jo vanskeligere blir spillet. Hvor mange land kan vi klare på rad? Og hvem kan til slutt kalle seg kongen eller dronninga av geografi? Abonner på kanalen, og følg med og kommenter hvem du vil se på showet neste gang. Velbekomme! GeoGuessr Country Streak Challenge med... Mjau! Tonje Gilje! Hjertelig velkommen, Tonje! Tusen takk! Shit! Jeg er redd! Tingen er at jeg suger geografi, og det er ikke en understatement, handler jeg på seg. Jeg vil ikke ha med bare geografieksperter. Jeg vil ha med også mann i gata, dama i gata, katten. Altså, alle sammen vil jeg ha med på showet. Fordi, hvem vet hva som kan skje, Tonje? Du kan jo gå helt til toppstua. Jeg skal kanskje prøve å liksom manifeste litt at jeg er bedre enn det jeg er. Så kanskje hvis jeg har litt selvtillit, at jeg får litt kunnskap mens jeg sitter her. Og så tenker jeg også at jeg er en fin representant for alle de andre som sliter der ute i geografi. Ikke ta seg selv så høytidlig, tenker jeg det er en fin ting å ha med seg i videre i livet. Jeg er her for å bli mobba i geografi. Og det går helt fint for min del. Jeg har andre kvaliteter. Jeg sier som jeg sa til Osan. Vi må ha trua på oss selv. Vi har ingen mobbing tillatt her. Her er det bare positiv energi. Jeg er litt forberedt på hva som kommer til å stå i det kommentarfeltet. Og jeg vi får se. Folkens, bare snille kommentarer i kommentarfeltet, er du snill? Please. Jeg har spilt Minecraft med deg før, Isak. Det er sant. Bra. Det er en roaster. Før vi setter i gang, la oss gå gjennom reglene. Vi spiller GeoGuessr Country Streak med 3 minutter per runde. Gjesten fjernstyrer meg og kan på hvilket som helst tidspunkt si hvor jeg skal gå og hva jeg skal se på. De 5 første rundene er det fullt samarbeid. Alt er lov. Etter runde 5 kan jeg fortsatt hjelpe til, men jeg kan kun la det stå mellom 3 land. Etter runde 10 kan jeg bare avsløre hvilken verdensdel jeg tror vi er. Og etter runde 15 er gjesten helt på egen hånd. Men er vi så heldige å finne et flagg, så kan jeg hjelpe til helt runde 15. Gjesten får også en bailout som kan brukes en gang på hvilket som helst tidspunkt i spillet. Det vil si at jeg kan avsløre hvor vi er, men det forutsetter selvsagt at jeg vet hvor vi er. Ok? Ok, la oss spille GeoGuessr Country Streak Challenge. Jeg føler jeg skal opp i eksamen. Dette er helt grusomt. Nei! Oi. Nå kan du hjelpe meg, sant? Oi, ja. Nå er det samarbeid. De 5 første rundene er fullstendig samarbeid. Oi. Hva er det i søren? Rubyang Enterprise. Oi. Den her er brutalt. Hva slags skrift er det der? Det her er, jeg tror det er sånn skrift som de har i, hva er det heter for noe? Sånn skrift som de har i sånn India og Sri Lanka og sånne ting. Oi, det er flaks. Nei, hva slags bar er det her for noe? Det er ikke lov. Kamba. Det er ikke lov. Det er ikke lov. Det er ikke lov. Det må de slutte med en gang. Under kømbar, så står det hvilket land det er. Bhutan. Er det et land? Det er et land. Jeg har aldri hørt om det landet. Hvor er det landet? Nå skal du høre. Det landet ligger bortgjemt i fjellene her. I Asia. Her er det. Lite land. Wow! Det var jo enkelt jo. Det var bra vi fant kømbar, for å si det sånn. Blir det her demonetized? Jeg vet ikke helt hva som skjer her. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke stå innenfor med dette her. Jeg er et barnekanal. Kanskje vi skal være veldig barnevennlige og bare komme oss videre fra runde 1? Vi gjør det. Ja. La oss bare gjette. Det høres ut som en god idé. Det var riktig. Zlatne Kapi Uljara Metovic. Ok. Hva var det? Olje? Ja, det så ut som en olje. En reklame for olje? Ja, olivenolje, kanskje. Wow! Oi! Jeg tror... Er det et flagg? Jeg tror det er et flagg. Jeg er ganske sikker på at det er et flagg. Hva slags frukt er det de har i tre nå der? Går litt til høyre. Oi! Er det der tre? Nei. Er det en ananas? Nei, det var nok bare en vissen blomst. Ja, det der er et ananas-tre. Det er sånn giga-ananas som de har i landet. Jeg så bare noe gult, så var jeg sånn, frukt! Jeg tror det er det her flagget. Jeg tror det er Montenegro. Ok, nå må jeg bruke øynene mine. Men det stemmer overens. Jeg ble veldig fascinert av den olja der, altså. Det må jeg si. Jeg fikk skikkelig lyst på olivenolja da. Vi gønner på. Ja. Montenegro. Bra, Isak! Nå er du på jobb! Nå er vi på jobb. Vi er i zonen nå. Oi. Ok. Da ble vi sendt ut på landet. Det er Norge, kanskje. Ja. Jeg har vært mye i Google Maps bare for å, liksom, for å være stalker liksom, og sjekke ut folk og sånn. Det synes jeg er litt gøy. Å bare gå inn i andre sitt liv. Ja.
Det synes jeg er spennende, men jeg er ikke så glad i å finne ut hvor jeg er Google Maps. Aha. Bare litt mer sånn, jeg liker å se på omgivelsene. Det synes jeg er koselig. Så jeg kan sette pris på dette på et eller annet punkt. Jeg synes også det er gøy å bare gå inn på GeoGuessr og lukte på blomster, liksom. Eller gå inn på Google Maps og se på blomster, på en måte. Noen ganger så har jeg havnet inn i butikker. Sær, ja. Det er gøy. Men hvor er vi? Hva tenker du? Det språket her sier meg at vi er mest sannsynlig i Tyrkia. Ah, der har jeg vært faktisk. Har du ridd på kamel? Dessverre så har jeg det. Jeg var veldig ung, men jeg hadde ikke gjort det igjen. Folkens, ikke ri på kamel. Det er dårlig gjort mot kamelen. Jeg tror det er i Tyrkia. Jeg må trykke på Tyrkia. Jeg så ikke at vi hadde så liten tid. Det tror jeg også. Jeg fant flagget. Hjelp! Der holdt jeg på å bæsje i buksene. Ja, same. Det er min første tanke. Thailand. Thailand? Tonje! Jeg har jo sagt det da, så jeg vet om det er de fem landene jeg kan. Okay. Er det India, kanskje? De har esler der. Se på det eselet. Oi, hvor er esel? Pus. Miau, miau. Nom, nom, nom. Jeg har lyst til å klappe den. Se! Der også er det en esel! Så søte! Den var søte! Hvis du ser på folkene her, så tenker jeg i hvert fall at det må være Afrika. Ja, lol! Herregud, hvorfor tenkte jeg ikke på det? Det er jo Afrika, så klart. Ja. Ja, for jeg tror ikke jeg er så flink til å skille landene i Afrika, dessverre. Takk og pris til Baye Mara Bauge Fallo, fordi her tror jeg det står Dakar. Ja, det var det jeg sa. Ikke sant? Og Dakar er selvfølgelig i... Senegal! Let's go! Senegal! Ja! Å nei, nå begynner vi å nærme oss rundene hvor jeg ikke får hjelp lenger. Ja, men det går bra, Tonje. Nå får vi det inn her. Norge! Skal vi bare... Ja, vi bare gjette Norge. Nei. Jo, du sa Norge, så da gønner vi på det. Nei! Ja, hvor er vi, Isa? Det var det som var spørsmålet her. Ok, her tenker jeg jo. Jeg tenker nok en gang kan være Bhutan. Det er litt sånn som høle. Man lurer på om det egentlig er et ekte sted eller ikke. Men det er faktisk det. Hva den gjør? Hvorfor har han foten sånn? Den bare, look at my foot. Han var veldig søde. Veldig skuffet ut, enda ikke katter her, men det går fint. Jeg klarer meg med kuer og esler så langt, altså det er veldig fint. Med litt natur. Men da har vi sagt Bhutan to ganger denne runden da, eller det? Jeg tror, ja, vi har det. What? Det var riktig! Gamer? Nei! Hva betyr dette? Du er ikke på egen hånd, Tonje. Men jeg kan ikke gi 100% svaret. Jeg kan la det stå mellom tre land. Tyrkia? Det er ikke dumt. Hold på den tanken. Tonje! Israel! Ja! Ja! Bra, Tonje! Ja! Yes! Let's go! Jeg klarte det! Fantastisk! Jeg elsker det. Det er derfor vi får de. Det er fantastisk. Det er så digg. Yay! Herregud! Det var jo gratis. Den visste jeg. Gud av meg. Den har klart du. Easy. Denne her? Ja. Ja, det hørtes ikke så, for det visste jeg ikke. Nei. Balanka? Balanka, balanka lela, olukosika, galomalana, og da kommer melka med melkemannen. Ja. Kan jeg bare liksom spørre hvor du ikke tror med, Isak? Jo, jeg tror at jeg er i Sør-Amerika. Jeg tror at det språket vi ser her er portugisisk. Så du tenker litt på Portugal da? Nei, fordi Nei. Portugal er ikke i Sør-Amerika. Nei, sant vel. Dette tror jeg er fint. Brasil? Det kan godt hende. Det er et av landene jeg ville tenkt på her. Det kan være Meksiko også, ja. Jeg klarer ikke å skille disse stedene fra hverandre. Men da kjører vi Brasil da. Vi kjører Brasil? Ja, jeg kjører innehånd. Du er confident. Skal vi gønne på? Go! 7! Kom an, Tonje! Åsan kan bare passe seg! Åsan, jeg kommer og tar deg! Hvis du får riktig nå, så er du ikke sist! Jeg har fortsatt en runde hvor jeg bare kan være sånn, ok, Isak, help me.
det er sant. Du har fortsatt en bailout som du kan bruke på hvilket som helst tidspunkt. En bailout, ja. Så jeg har en god sjanse for å få ett poeng mer enn Magnus med andre år. Absolutt, det går an. Å fy, søren. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Å nei. Nei. Nei, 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 nei. Jeg orker ikke bomma på denne. Er det Thailand, eller er det Basan, eller er det? Basan, ja. Jeg tror vi ikke er i Norge, i hvert fall. Jeg tror... Det er jeg sikker på. Og så har de skutere her, så det må jo... De kjører jo masse skutere i Asia, vil jeg tro. Ja. Og de er ikke så flinke å rydde opp etter seg, altså. Oi! Oi. Hva slags spennende frukt er det der? Jeg trodde først det var gigantiske pinnsvin. Men jeg tror det kan være Thailand, det kan være Sri Lanka, det kan være Bhutan. Det kan være ganske mye. Å nei, å nei, å nei, å nei, å nei. Og det som er kjipt her, Tommy, er at selv om du bruker bailouten, så er ikke jeg sikker. Jeg kan ikke skille de landene fra hverandre, og jeg Nei. Har veldig lyst på det poenget. Mm. Så jeg lurer på om jeg nesten må ta baila på denne. Mm-hmm. Oi, er det katt? Å, oh, er det katt? Hun, geit! Geit? Min geit! Åh, fina! Hallo, dette er jo koselig! Det er kjempekoselig å spille game, jeg sa! Tonje, klarer du å se hvilket land han er fra? Hvor er han fra? Åh. Oh. Nei, for prestasjonsdagen som var 50 sekunder. Ja, okay. Isak, ok, jeg gir denne til deg. Jeg tar en bailout. Bailout? Du får velge denne, så får jeg kanskje mulighet til et poeng til. Jeg er ikke sikker. Det kan være noe feil, Tonje. Please! Ja! Ja! Jeg mistet headsetet mitt. Jeg er ikke på siste plass. Tonje, du er ikke sist. Ah! Da satser vi på neste i Norge. Oi, det var det ikke. Nei. Jeg er med i Asia igjen, altså. De har sensurert tre av barna, men ikke... Men hun fikk lov å bli. Hun fikk lov å bli, ok. Den er grei. Bolivar Plaza. Ja, hvor er det? Los Saluda. Det her er så, det jo... Hørt, det så litt spansk ut. Ja, det tror jeg du har rett i. Men det kan jo bety mange ting. Her er det tint. .com.co Mhm. Tonje, vi havner i en dyrehage! Vet du hva, det kunne faktisk ikke vært mer perfekt. Det er faktisk, jeg tror det er på grunn av jeg er med her i denne episoden her. Ja, de har elefant, de har løve, de har neshorn, de har hele pakka. Åh, jeg vil gå inn og se på de. Har de katt? Men kan du si hva du tror det står mellom? Ok, jeg tror det står mellom Colombia, Venezuela og Ecuador. Det er de tre. Ja, de tre nabolandene der, ja. Ja. Hvilket land hadde jeg mest sannsynlig ville dratt i denne dyreparken i? Det må jeg begynne å tenke på nå. Hadde jeg blitt dratt mor mot et land som heter Colombia, Venezuela eller Ecuador? Mm. Colombia passer jo veldig fint overens med den. Det gjør det. Hvis du skal tenke på den nettadressen der. Absolutt. Ja, jeg sier Colombia. Jeg er helt... Jeg kommer ikke nærmere, faktisk. Ok, du går for Colombia? Ja. Fine dyr, i hvert fall. Ja, fine dyr. Å, nei. Tonje! Du er på null! Haters! Jeg har lært masse i dag. Ingen hat-kommentarer nå. Alt er mulig. Ingen hat. Altså, Tonje, hun er så smart at det er helt sykt. 2008. Det er mandag 2008. Blasco. Oh. Her er jeg usikker, fordi jeg ser ikke et flagg, men jeg ser noe her som nesten er et flagg. Så jeg vet hvilket land vi er i. Ja, du vet det, ja. Ja. Men uansett, vi er på runde 9, så jeg kan la det stå mellom tre forskjellige land. Og de tre landene jeg står mellom er Slovenia, Slovakia og Kroatia. Kroatia er det eneste landet jeg har hørt om. Oi, oi, SK. .sk. Hvilken av dem er det? Slovakia. Betyr det Kroatia? Betyr det Slovenia? Eller betyr det Slovakia? Jeg tror jeg går for Slovakia. Nei. Slovakia. Du vil gå for Slovakia? Svaret av hvit? Ja. Let's go, Tonje! Hva er det som skjer? Jeg trenger ikke hjelp i det hele tatt, altså. Geografilegende! Hva skal du med hjelp? Nå er jeg på egne bein. Nå er du på egne bein. Nå er det sånn, jeg kan si at vi er i Europa, men mer enn det kan jeg ikke gjøre. Men jeg skal bare ekte si at liksom, jeg føler at jeg har lært masse i dag, og det gjør meg veldig glad. Oi, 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 oi. Ja, se der. Okay. Jeg tenker umiddelbart, Asia igjen, eller?
De har biler her. Ja, det har de. Her er det noen som tørker dynene sine ut av vinduet, så det er bra jobba, folkens. Ingen katter i sikte, det hadde jo gitt meg litt om tidenes greie. Ja, jeg prøver å se etter en katt her. Jeg tror ikke det er Thailand, i hvert fall. Nei. Men jeg klarer liksom, det er ikke så veldig mye annet jeg har å gå på, egentlig. Jeg føler meg ganske sikker på hvor vi er hen. Så nå prøver jeg egentlig bare å finne enten en katt, eller en nettadresse, og der tror jeg vi har en nettadresse. Hæ? Der står det .il. Og hvor kan det være, Tommy? Kan du gå på Asia? Ja. På kartet? Det kan jeg gjøre. Iran, Irak. Jeg klarer ikke dette, Isak. Kanskje vi må se etter noe annet? Men du må gjette et eller annet. Du har 20 sekunder igjen. Hva vil du gjette nå? I-L. Herregud, jeg får panikk. Jeg tror på det. Jeg tror du vet hvor det her er, egentlig. Iran. Iran? Inna. Ja, kjør på. Jeg vet ikke hva. Ja, da. Åja, se der, ja. Det var, ja. Det var jo kjempegøy. Nei, dette her sukte. Det var jo, det hadde jo vært tidenes greia hvis jeg hadde gjettet Israel, men det verste var at jeg tenkte på det. Hvorfor sa jeg ikke Israel? Jeg så jo på det på kartet mitt her, så var jeg sånn, ja, nei, åh, nå ble jeg lei meg. Tonje, du har ingen grunn til å skamme deg. Snarere så burde du feire med brus og kjeks og hele pakka. Ti? Ja! Du tar deg opp på andre plass, faktisk. Yay! Nei, men det var kjempegøy, Isak! Men folkens, dere er nødt til å sjekke ut Tonje på YouTube, fordi hun lager også videoer på to kanaler, nemlig Tonje Gilje og Tonje Spiller, hvis du har lyst til å se mer gaming. Gamer! Hun har bevist at hun er en ekte gamer. Så sjekk ut de kanalene, abonner, gjerne også like videoen hvis du likte den, kommenter hvem du har lyst til å se på showet neste gang. Men, for denne gang, så sier jeg og Tonje, takk for meg. Og abonner på Isak. Takk for meg.